Hallo, nå skal vi opp og pante flasker, og så skal vi bruke pengene, og så skal vi til innsamlingsaksjonen Ryst støvet. Og det her sånn kan dere også gjøre der hjemme. Så kan vi samle inn penger og gjøre forskjell sammen. Hva tipper du? Jeg tipper 100, kanskje. 100? Så vi trenger 100 kroner til. Ja, det er planen, det er de flassene vi har hjemme, og vi skal fatte dem for å få inn penger til Ryststøvet. Så jeg oppmuntrer deg til å finne de plassene, de flassene de deres hjemme, og så fatte de samme. Gjør det samme. Men det gikk ikke inn. Det gikk ikke inn. Hva skjer med den? Nå har vi fått 145 kroner til Ryststøvet-prosjektet. Nå er vi på vei til kassa for å få det ut. Så skal de sendes direkte på konto da, til Ryststøvet. Takk skal du ha. Kjempebra, men nå har vi pengene. Så gå, finn flaskene hjemme hos deg, og pant dem, og gi pengene til de fattige.